Anvendt statistikk. Vi fortsetter nå med kapittel 9 og hypotesetesting, og skal i denne videoen her se på hypotesetesten som vi kaller PSI-1. Så hypotesetester, vi skal se på to stykker i dette kurset her. Det ene er PSI-1 hypotesetesten og PSI-2 hypotesetesten. Så PSI-1 og PSI-2 er da to hypotesetester, så det er funksjoner som skal hjelpe oss å trekke de riktige konklusjonene når vi setter opp en hypotese. Så vi starter da, og det som videoen her dreier seg om, er altså denne hypotesetesten her. Som altså er en funksjon PSI, og det skrives da PSI. Og vi ser igjen da på det eksperimentet med en pasient som får et legemiddel, og vi gjør et utvalg på 100 pasienter, og vi har da YI i forsøksvariablene, som er da effekten av legemiddel til pasient nummer I. Og da satte vi opp, husker vi, to hypoteser. Det er nullhypotesen, mindre enn 85, og alternativhypotesen er at forventningsverdien er større eller like 85. Det var da det som skilte mellom frisk og ikke frisk. Så den funksjonen PSI, det er en beslutning av typen ja og nei. Skal vi beholde nullhypotesen eller ikke? Derfor er det naturlig å restriktere da PSI til verdiene 0 og 1. Og hypotesetesten, som jeg har sagt før, altså er en funksjon PSI, altså en funksjon. Slik at når vi har da forsøksvariablene til det aktuelle forsøksrekka vår, så skal den funksjonen være 1 dersom det er tilstrekkelig data til å påstå hypotesen H1. Og den skal være 0 dersom dataen tilsier at vi skal beholde nullhypotesen H0. Og som jeg nevnte i forrige video, det er da at når det er H1-hypotesen, så blir det en ener her, og når det er null-hypotesen, så blir det en nuller her nå. Så det vi gjør i denne videoen her er en delvis repetisjon av det vi hadde i den motivasjonsvideoen helt i starten av kapittel 9, men vi skal her prøve å gjøre det litt mer formelt. Og dette her er da, ser vi da, en åpenbar generalisering da, av hypotesetesten, når vi har da en to påstander, og vi har da generelt n antall forsøk. Men la oss holde oss til det eksempelet med hypotesetest for effekten YI av medisin. Altså der YI var effekten av legemiddelet for pasient nummer I. Og da hadde vi disse resultatene på de 100 pasientene og det 100 utvalget og forsøksrekka som vi hadde. Og vi hadde altså disse nøkkeltallene, som vi da regnet ut ifra den tabellen der. Så hypotesetesten er altså en slik funksjon at det er en funksjon av alle forsøksvariablene, og den er da 1 når gjennomsnittet er større enn 85, og den er 0 når gjennomsnittet er mindre enn 85. Og da bruker vi nøkkeltallene fra den tabellen her og regner ut gjennomsnittet, som er da 0,8967, og det da ser vi er større enn den grensa på 85 som legene har sagt som skiller frisk og ikke frisk. Når vi skal gjøre en realisering, og det nevnte vi også i forrige video, som er altså å sette inn tall. Det er en realisering av denne hypotesetesten, som da er en funksjon av variabler. Og det er ikke hvilke som helst variabler, det er da stokastiske, og så det vi vil sette inn her, forsøksvariabler. Og det betyr at de stokastiske variablene, de får da de små bokstavene her, og det betyr at vi går fra variabler til tall. Og når vi gjør det, så ser vi at i dette tilfellet så er det 1. Jo, hvorfor det? Jo, det er fordi at gjennomsnittet på 89 er større enn
85, som var grensa til legene. Dermed så er det den eneren her vi da må velge, og når vi har en, når da hypotesetesten gir oss en ener, da blir konklusjonen at dataen og hypotesetesten gjør at vi kan konkludere med at det er tilstrekkelig grunnlag, datagrunnlag, og utenfor hypotesetesten så kan vi da si at vi kan påstå H1. Så la oss oppsummere denne videoen her. Vi har da sett på litt mer formelt riktig det uttrykket her for hypotesetesten til det vi kaller Psi1. Og vi skal senere se på en annen alternativ og forbedret versjon av hypotesetesten som vi kaller Psi2. Den hypotesetesten Psi1 som vi har sett på i denne videoen her var altså denne, som er altså en ener og en nuller, avhengig av om gjennomsnittet er større eller mindre enn 85, som var den grensen som legene satt. Det er en dårlig hypotesetest, og det kommer vi tilbake til i neste video, der vi konkluderer med at denne ikke er så god som den burde, det har ikke den sikkerheten som den burde, og derfor så må vi konstruere oss en ny utvidet hypotesetest, som vi da kaller Psi2, som er da en bedre hypotesetest, der vi kan være mer sikre på at vi har gjort den riktige konklusjonen. Men dette er altså et tema i neste video.